Hei og velkommen til NTN skole. Dette video nummer 5 i serien, for deg som vil bestå samfunnskunnskapsprøven. I denne videoen lærer du om helse og helsetjenester i Norge, tannhelse, svangerskap og migrasjon. Du får først en kort forklaring, og deretter noen spørsmål som ligner dem du kan få på prøven. La oss begynne. Helse. I Norge har vi selv ansvar for helsen vår. Det betyr at vi må ta vare på kroppen. Hvordan vi lever, påvirker helsen vår. Det er viktig å spise sunt, sove godt og være i aktivitet. Helsevesenet i Norge gir oss råd og hjelp. Men vi må selv følge rådene. I noen land bestemmer legen hva slags behandling du får. I Norge snakker legen og pasienten sammen, og de bestemmer sammen. Noen ganger får du ikke medisin hos legen i Norge. Det er fordi legen tenker på hva som er best for deg. Medisin er ikke alltid riktig løsning. Norge har høy levestandard. Vi har god tilgang til medisiner. Barn får gratis vaksiner mot farlige sykdommer. Før i tiden døde mange mennesker av sykdom og fattigdom. I dag lever folk lenger og er friskere. Mange har problemer med muskler og skjelett. Diabetes og kreft er også vanlige sykdommer i Norge. Norge har et offentlig helsevesen. Det betyr at alle får hjelp, selv om de ikke har mye penger. Det finnes også private helsetjenester. Da må du betale selv. Alle har rett til en fastlege. Du kan bytte fastlege 2 ganger i året. Fastlegen hjelper deg og kjenner din situasjon. Hvis du trenger hjelp fra en spesialist, kan fastlegen sende deg dit. Dette kalles en henvisning. På sykehuset er behandling, mat og opphold gratis. Hvis et barn er på sykehus, kan en forelder være med. Noen ganger trenger du bare hjelp på dagtid. Da får du poliklinisk behandling. Du drar hjem samme dag. Hvis legekontoret er stengt, kan du ringe legevakten på 116 117. Ved livsfare må du ringe 113. Når du ringer, må du snakke rolig og tydelig. Si hvem du er, hva som har skjedd, og hvor du er. Apoteket selger medisiner. Noen medisiner kan du også kjøpe i butikk. Mange medisiner må du få resept på fra legen. Resepten er ofte digital. Du må vise legitimasjon når du henter medisin. Alle apotek kan se den digitale resepten. Hvis du får blå resept, betaler du bare litt selv. Resten betaler staten. Alle som jobber i helsevesenet, har taushetsplikt. De kan ikke fortelle noe om deg til andre, uten at du sier ja. Taushetsplikten gjelder også for tolker. Den gjelder hele livet. Barn over 16 år bestemmer selv om foreldrene får helseinformasjon. Du har rett til å se din egen journal. Du betaler en egenandel når du går til legen. Barn under 16 år og gravide betaler ikke. Når du har betalt en viss sum, får du frikort. Da slipper du å betale resten av året. Du har rett til tolk hos legen hvis du ikke forstår språket. Det er gratis for deg. Barn og ungdom får gratis tannbehandling til de er 19 år. Voksne må betale selv. Foreldre har ansvar for barnas tenner. Familieplanlegging betyr å bestemme når og hvor mange barn man vil ha. Prevensjon forhindrer graviditet. P-piller, spiral, p-stav og kondom er vanlige prevensjonsmidler. Kondom beskytter også mot kjønnssykdommer. Gravide har rett til gratis kontroller. De fleste føder på sykehus, og det er gratis. Barn får gratis helsekontroller og vaksiner. Helsestasjonen og skolehelsetjenesten hjelper familien. Abort er tillatt i de første 12 ukene.
Kvinnen bestemmer selv om hun vil ta abort. Mange mennesker opplever psykiske problemer i livet. Årsakene kan være mange og ulike. Familieproblemer, vanskelige jobber, sorg eller krig kan gi psykiske problemer. Noen har også arvelig risiko. Stress kan gi psykiske problemer. Det er viktig å søke hjelp når man trenger det. Noen ganger er det nok å snakke med familie eller venner. Andre ganger trenger man hjelp fra fagfolk. Fastlegen kan sende deg til psykolog. Psykologer hjelper deg å finne løsninger. I dag snakker folk mer åpent om psykisk helse. Det er vanlig å be om hjelp. Psykiske sykdommer er like viktige som fysiske sykdommer. Mange tror man kan bli frisk. Å flytte til et nytt land kan være vanskelig for hodet. Man går ofte gjennom 3 faser. Fase 1 i starten er alt nytt og spennende. Man er glad og positiv. Fase 2. Etter en stund kan man bli trist og sliten. Man savner hjemlandet mer. Fase 3, til slutt forstår man mer og føler seg tryggere. Man ser lysere på fremtiden. Nå kommer spørsmålene. Her får du alle viktige spørsmål om temaet helse. Hvis du forstår og øver på disse, er du godt forberedt til prøven. Hvis du ønsker alle spørsmålene og svarene, samlet i en enkel PDF, finner du den i beskrivelsen og i kommentarfeltet. Hvem har hovedansvaret for helsen vår i dag? Vi har selv ansvar for egen helse, men helsevesenet gir råd og hjelp. Hva har bidratt til at folk i Norge lever lenger i dag enn før? Velferdssamfunnet og tilgang til helsetjenester. Hvilke sykdommer er vanlige dødsårsaker i Norge i dag? Hjerte- og karsykdommer og kreft. Hva kjennetegner det norske helsevesenet? Det er offentlig. Alle har rett til helsehjelp uavhengig av økonomi. Hva er en fastlege? En allmennlege som er tilknyttet deg fast. Hvor mange ganger i året kan man bytte fastlege? 2 ganger. Hva gjør du hvis du eller barnet ditt er sykt? Kontakter fastlegen først. Hvem betaler for tannlegebehandling for barn og ungdom under 19 år? Den offentlige tannhelsetjenesten. Hvor mye må unge voksne betale for tannbehandling i den offentlige tannhelsetjenesten? 25%. Hva gjelder for voksne over 19 år når det gjelder tannbehandling? De betaler full pris selv og går vanligvis til privat tannlege. Hva er riktig om tannregulering for barn og ungdom? Foreldrene må betale en egenandel. Hva er foreldres ansvar når det gjelder barns tannhelse? Passe på tannpuss og kosthold fra barna er små. Hva betyr familieplanlegging? At par selv bestemmer når og hvor mange barn de vil ha. Hva er målet med prevensjon? Å forhindre uønsket graviditet.
Hva har gravide kvinner i Norge rett til? Gratis svangerskapskontroller. Hvor foregår helsekontroller for barn før skolestart? På helsestasjonen. Er vaksiner for barn og unge i Norge gratis? Ja, vaksinene er gratis for alle barn og unge. Hva sier abortloven i Norge? Kvinnen kan selv bestemme abort innen uke 12. Hva skal en kvinne gjøre hvis hun ønsker abort innen uke 12? Lever et skjema der hun bekrefter ønsket om abort. Hva kan være en årsak til psykiske lidelser? Familieproblemer, kriser, stress eller arvelige forhold. Hva bør du gjøre hvis du har psykiske problemer og trenger hjelp? Snakke med noen du stoler på, eller kontakte lege eller psykolog. Hvordan kan man få hjelp av psykolog i Norge? Man trenger henvisning fra fastlegen. Hva betyr psykisk helse? Hvordan du har det med tanker og følelser. Takk for at du så videoen. Hvis du vil være helt trygg til samfunnskunnskapsprøven, har vi laget en grundig PDF med alle spørsmål og svar du trenger. Du finner den i beskrivelsen og i kommentarfeltet. Den er enkel, praktisk og hjelper deg å lære raskere. Vi sees i neste del, og husk: NTN skole, nøkkelen til ditt liv i Norge.